Oh, yes, I feel mono. I'm fine, I'm highly gaming. Oh shit. Oh. Oh shit. Oh, helvete. Hvor er kista? Ja, vi Vi står står ved inne med kista. alle kistene. Oh, helvete. Si at Oh shit. de fyller kistene. Nei! Hei. Nei! Hvordan er det sikkert at du fikk han til den Ta, kom sted? deg ned, der, fyr! Kom opp, klatre opp. Det går ikke, han slår meg jo helt sykt hele tida. Get Kasper, down! Jeg prøver å komme ned. Jeg klarer ikke å gå ned engang pga. leg. Oi, der slo du meg. Jeg kommer opp. Shit. Jeg kan ikke gjøre noe. Heller leger. Vi står her og camper. Ja. Jeg står bak. Stå og se ut av vinduet, sånn. Jeg skal stå her, ja. Jeg skal stå på toppen her og se på alle. Du er evig eid. Dette er sykt awesome. Herregud. Jeg må bare se et kyss jeg ikke har blitt fylt med, eller noe sånt. Nei. Løp til å lukke døra etter. Fy søren og Peter. Fyr. Ok, skal vi... Nei, ja. Hvis han kommer opp, så må vi... Kan han komme opp? Ja. Skal vi angripe? Ser meg ikke, Lord. Ja. Ser meg ikke. Jeg er ikke rett. Vi tar han, vi tar han. Han kommer inn til deg. Oh, shit, shit, shit. Kom igjen, Mathias. Kom igjen. Stopp på veggen. Oh, shit. Legg. Heil ut. Ja, nice. Shit. 5 poeng. Ok, nå må vi stå her inne. Du må bare ikke miste hunger. Det må du passe på. Jeg vet. Ah, jeg mistet en halv. Vi må komme... Vi går inn i cake room her, eller? Ja, det er masse folk der. Tror jeg. Wow, dette her er bare... Dette er bare evig rått. Vi går inn til kister folk siden du filmer. Det kommer en opp. Vi går ned, Vi venter til han kommer opp, så står vi her. Han ser ikke, jeg står og gjemmer meg bak her. Nei, bare gå vekk, bare gå vekk. Gå ut av rommet. Gå ut av, på verandaen. Gå ned etter han! Nå lukker han døra etter sånn. Shit, jeg kommer seriøst ikke ned. Kom nå. Du må ta han, Nå dør jeg, Nei. Åh, et halvt liv! Ringer Åh, nei. Vi må inn i cake rommet. Det er ingen der, Let's go! Jeg har ikke mistet noe hunger enda. Har du ikke? Evig eid. Nei, det er en kake her. Jeg bare tar den i først. Åh, deilig. Regenerer i hvert fall. Hvor er du nå? Jeg står et spørsmål. Ah, ja. Du kan få en blomst og slå noen med. Eller noen seeds. Det er en fyr under oss. Vi knuser alle kakene! Nei, det går ikke. Du må spise opp alt sammen. Men hvordan fikk han flinten stil? Ja, jeg skjønner ikke What? Det her. Går han å sponse folk med det? Jeg vil ha hodet. Jeg vet ikke, jeg tror ikke det. Ikke som jeg vet. Jeg følte jeg så noen her i sted, men han gikk sikkert. Nå må se hva dette er for noe, du. Don't read books, ok. Står det som en bibliotek. Skal vi gå og ta noen? Ja, bare vent litt, jeg skal bare... Men jeg skal bare gå inn og regen igjen. Det blir sikkert tomme øyeblikk, så... Ja, der kommer han. Det er en inn i spawn, skal vi gå ned og ta han? Ja, jeg skal bare... Nei, det er to nede i spawn. Men de timer ikke, de løper vekk fra henne. Nei, han er under, han er inne i det der rommet. Vi kan gå og ta de der, da. Hvor gikk han her fyren? Det var noen her akkurat.
Han gikk ned her, tipper jeg. Ja, her er han. Han legger. Jeg vet. Fall ned i hullet, så gjør det en kortere prosess på han. Fall! What, jeg mister ikke fall damage. Det gjør jeg. Oh, shit. Mange liv har han. Ja, jeg vet. Vi kommer til å vinne da. Nå må jeg ha mat igjen, er det mat når vi har et sted? Jeg må også ha mer. Gi meg et eple. Ja, det kan når du ødelegger liv, så. Vi får en eple her. Jeg fikk... Mathias. Nei, dette her er bare alt for gøy. Ja, det er helt sykt også. Hvor er de der siste folkene? Er du på meg å sette ned dette her? Jeg fikk 3 oak sapling. Jeg kan ikke sette ned. Men jeg må finne mer mat da. Ja, jeg går opp i cake room. Et sted man kunne vært udødelig, bare hoppa ned på de skyene. Liksom før spawn. Ja. Se om du finner en sånn der, et sånn liv med sign på. Hvor er alle? Det er jo bare en slags sånn der... greie vi kommer til å... Hvilket map vi kommer til å spawn i nå. Vel. Nei, jeg tror han ene har gått ned i Haunted House. Ja, hvor ser du han andre fyren? Han er oppe. Oppe hvor? Det er sikkert. Gikk du ned? Ja, jeg går ned og sjekker Haunted House. Han står sikkert inn i den trappa-tingen. Nei, nå er jeg kjøpet ned der, jeg kan muke opp igjen. Ja, hvor er han siste? Han er... Prøv å gå opp, helt til toppen av tårnene. Hvilket av de? I spawn-tårnet. Det du begynner, det der, der du kommer opp til super-parkour-tingen. Ja, ja, hide parkour. Kan du drepe han, eller fyren, eller er han helt innestengt? Han er helt innestengt. Er han oppe ved den parkour-tingen? Jeg tror det. Er det Milkman som står der? Nei, det er Dumb Bunnies. Han virker min. Mailman, faktisk. Wow. Jeg tror ikke han her har regeneration som jeg har, så. Jeg tror jeg dør. Han får en sykt mange slag ned nå her. Nå leder jeg. Kom igjen. Yes, et halvt liv, akkurat. Ok, da må... 3 slag fikk jeg inn rett etter hverandre. Da må du ikke bli tatt på... Nei, jeg skal gå og spise nå, så... Nei, cake room. Nei, jeg falt 3 blokker. Eller så var det 2,5 eller noe sånt. Lol. Åh. Lol. Er det mulig? Ja. Oh. Ja, jeg skal det. Us again. Du kan jo komme ut. Ja, jeg har ikke gått den veien her før jeg. Det er en vei ut her, rett her oppe. Nå er ikke det noen poeng egentlig da. Det er den utveien, ja. Team Erland. Are we gonna akkurat survival games? Se om kisterne er fulle, eller om det er noe i det. Hey, you again. Hvor er du sikker på det da, han? Han fløy tilbake igjen.
tjeckkistan för han gör det. Oh, steinsvärd och ta angripa nå mig gång. Angripa han. Så steinsvärd och snöbollar inne. Han fann ut att det var några. Vad fick han då? Vad fick han? Han fick Ender Pearl. Nice. Lol, vad ser den jag tror det har blivit en ny uppdatering. Vi prövar att gå på Potion of Swiftness.